Da tar vi opp. Løft den litt opp. Så tråkker den ned. Sånn, ja. Og så kommer en. Ja, men Hans. Hansema. Og så går foten ned i. Nei, går den ned. Det er bra. Ja, litt det da. Litt det. Og så kommer jeg og filmer den mens den er nedi. Ja, det er greit. Og flytter du unna. Skal jeg flytte meg unna? Nei, han flytter unna øksa der, tenkte jeg. Sånn. Da trekker du foten opp. Steg. Så kjører vi. Look at that. Ohoi. Har du sett på maken? Hæ? Der tror jeg vi har en...